kan jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Und jetzt hebe ich Gräber für norwegische Schwachköpfe aus. Er det den eneste veien over? Ring an!
Warum springst du nicht an, verdammt? Dieser verdammte Motor! Man sah, dass sie in Eile aufgebrochen waren. Hey! Ihre Besitztümer waren beschäftigt da oben? Wir haben ihn im Keller. Nein! Nur zwei Idioten, die ein Auto reparieren. Ich weiß, wir sollten nicht plündern. Aber als der Feldwebel einige Flaschen einsteckte, dachten wir, was soll's? Verdammte Karre! Ständig läuft Öl aus. Mann! Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht? Hier ist jemand! Hier ist einer von den... Verdammt, ich hab mich verpasst! Sie werden dich nicht mal begraben! Ich kann sie schon riechen!
Stuhl weg. Mama, komm hier, du her. Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopperne. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner fortsatt ikke. Vi må stoppe dem på å produsere mer tomt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast mot hver tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg over bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Og kommandoen! Følg deg! Det ikke kommando. Det datteren min. Men jeg tar det! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?
irgendeinen Hauptmann zu finden, dem das alles nicht ausmacht. Was? Hast du es gesehen? Geh dir das mal an. Scheiße, hier ist einer! Es ist nur ein verdammtes Paar Stiefel. Was ist denn?
Mamma. For deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Mamma, la meg bli med. Du må fortsette fremme, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann enn kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.
Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den luken passer ikke inn. Det her, jeg må ødelegge alt. Der kaien. Tyskerne oppover et tomt vannet der.
det beholde. Laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Mer tungtvann som på vei til bunkersen. Bitte, dass du das aufgehört hast. Sieh mir das mal an! Kan du prøve å lage mer da? Monsteret.
Det er et våpen. Mamma. Ja, monsteret er et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette er en makt du kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Schritt weiter!